Hei, nå skal jeg bruke Excel for å løse denne oppgaven. Jeg har fått en tabell som viser oppvarmingskilder i ulike områder i landet. Da. Vi har Oslo, Østlandet, Sør-Norge, Vestlandet, Midt-Norge, Nord-Norge. Og varmekilden er jo elektrisk ovner, varmepumpe, vannbåren, varme, sentralvarme, vedfyring og annet, eller vet ikke. Og oppgaven går jo ut på og bruke regneark til å lage ett diagram, hvor jeg presenterer det her på en oversiktlig måte. Da starter jeg med å overføre alle informasjonen til Excel. Det tok jo litt tid. Jeg valgte å lage akkurat lik tabell som i oppgaven. Passet på at jeg da hadde valgt prosentformat her sånn, og jeg hadde da valgt det en desimal på alle de områdene. Så prøver jeg meg fram ved å merke all informasjonen, at teksten følger med. Så prøver jeg meg, altså jeg ser for meg at et stolpediagram av slag er fint for å sammenligne da. Da er en løsning å se på anbefalte diagrammer. Og jeg for eksempel så liker jeg godt her sånn. Et gruppert stolpediagram, hvor man da har prosentene der sånn, en fargekode for hvert område i landet, og da de ulike stolpene der sånn. Det er en variant av hva som kan være en god løsning. Man må selvfølgelig da gå og endre titel, og så videre. En annen løsning kan jo være og prøve seg på et og velge et sånn her hvor man får hvert område blir 100%, et sånn stablet stolpediagram, som også på en fin måte sammenligner da varmekildene i de ulike fylkene eller områdene. Men det er ingen typisk fasit på det her, så det er en måte å prøve seg fram og finne noe som på en måte kommuniserer godt med hva man skal vise da,